Vinneren av Farmen 2021 er kåret, og vi ble vitne til en uhyre jevn finale. Ja, faktisk så jevn at Mats Hansen måtte kline til med et utslagsspørsmål for å kåre en vinner. Vær så god, mine venner! Daniel, vi starter med deg. Hva har du svart? 2400. Tonje, hva har du svart? 853. Riktig svar er 1702. Daniel, gratulerer! Du er vinneren av Farmen 2021! Du klarer altså det kunststykket å vinne torpet, og så går du inn på Farmen, og så vinner du Farmen da. Altså, hva tenker du nå? Nei, altså, jeg forstår ikke det. Uansett hvor mye jeg ser meg rundt og prøver å forstå det, så skjønner jeg ikke at jeg har vunnet Farmen. Når jeg kom inn på Farmen og vunnet torpfinalen, så ga jeg egentlig opp. Jeg var bare sånn, ok, greit, nå er jeg klart det jeg skulle klare. Men at jeg står her nå og har kommet gjennom finaleuka og vunnet Farmen, det er helt uvirkelig. Jeg kommer ikke til å skjønne det før jeg kjører bilen bort til hytta min, tror jeg. Det er jo... Nei, det er jo litt skuffende, men samtidig så undrer jeg at Daniel vinner, så sånn er det. Det var ikke min tur i dag. Hva tenker du om at det avgjøres på en sånn bingo-ting? Jeg synes det er kjipt. Jeg skulle jo ikke ønske at det skulle avsluttes med å ha flaks, på en måte. Det skulle vært et spørsmål som man på en måte, enten kan man det, eller så kan man det ikke. Men jeg føler at jeg har vunnet så mye her inne, så jeg er veldig stolt av meg selv og veldig glad.